Hallo, hallo YouTube, og velkommen tilbake til en splitter ny episode med Planet Coaster. Jeg bygde opp en slags bygning rundt hele her, sånn. Jeg er ikke helt ferdig med det, det ser dere også. Det er litt sånn uferdig. Han her står jo fortsatt bare her og kåler med absolutt ingenting. Så det tror jeg vi skal prøve å fikse. Jeg skal bare prøve å søke etter komp. Det er ikke noen computer. Det er litt teit. Er det noen computer inne på buildinga? Har jeg på noe filtre nå? Det har jeg. Computer. Ingenting. Og her har jeg på filtre her. Det ser ikke sånn ut. Ok, så det er ikke noe computer, rett og slett. Det er jo alltid sånn at man kan jo bygge ting nesten fritt i dette spillet her. Det er veldig kreativt laget, sånn egentlig. Det her trodde jeg faktisk var en slags computer, så den her, vet du hva, den her vil jeg bruke. Der kanskje. Sånn. Nå sitter han på den computeren, den er ikke på da. Men samme av det. Han sitter her, nå ser det nesten ut som at han styrer Raiden. Og det er egentlig litt fett. Hvis han hadde styrt den da. Men det gjør han jo selvfølgelig ikke, for det er det. Jeg har en ansatt til det. Jeg lurer litt på sånne her også. Om jeg skal bare legge en slags trapp på siden her. Så ser det litt ut som at, eller, vet du hva vi kan gjøre? Vi kan lage en slags plattform her hvis vi får til det. Det er ikke så veldig lett. Jeg synes ikke det er veldig lett å bygge i Planet Coaster, faktisk. Jeg synes det er dritvanskelig. Jeg vil bare søke etter platform. Er det platform? Og den er laget av wood, da. Det hadde selvfølgelig gått å bare lage en wooden platform her, men det... Nei, det vil se litt stikt ut, vil jeg tro. Så jeg vet ikke om vi bare skal drite i å ha den trappa der da. Jeg tror bare sletter den igjen, jeg tror vi gjør det. Noe nytt som jeg måtte gjøre da, var å sette opp toalett. Fordi folk synes at det var litt lite å gjøre i parken min, så jeg bare tenkte jeg setter opp en sånn ferdigbygd toalett. Som ligger inne på blueprints her. Så fant jeg, det her er mine blueprints. Her fant jeg shops og sånn. Eller her finner du shops og sånn. Dette er large sci-fi entrance. Ah, nice. Ja, jeg tror vi må få opp en ny ride. Jeg måtte også ta et lån. Som dere sikkert kan se, så har jeg litt cash nå. Så jeg driver og betaler ned på det lånet samtidig her. Så det er litt dritt det der. Ja, hva skal jeg si? Jeg skal bare ha sci-fi her i starten. Jeg er ikke så veldig glad i det sci-fi-teamen. Derfor har jeg den i starten. Hvis folk lurte på det. For jeg synes det er litt vanskelig å bygge sci-fi. Dette ser jo ikke så veldig pent ut akkurat. Den synes jeg sånn... Den benken synes jeg passer bra inn til sci-fi. Så kanskje vi skal bruke noen sanne benker her. Veggene ser veldig udetaljert ut enda. Men selvfølgelig er det noe vi må få endret på etter hvert. Det er litt trangt her også, føler jeg. Toaletter er veldig viktig. Har vi også noen trash cans? Fordi det er viktig å ha. Jeg vet kanskje recycle bin? Hva er det her for noe? Barrel bin. Ok, ja. Bin tror jeg det heter, ja. Ja, her har vi søppelkasser. Dette er sci-fi bin. Jeg vil ikke ha masse søppel rundt i parken min, så det er... Jeg vil heller sette opp for mange søppelbøtter enn for lite, altså. Så her har de nok av søppel å kaste, og de har en ride å kjøre, men i dag, folkens, så endrer vi det. Ny ride, rett og slett. Vet ikke, kanskje vi skal prøve den litt mer sånn her? Litt mer sånn... Vi må i hvert fall få til en som er litt sånn... Kanskje en barnevennlig en.
den har jeg mer lyst til å ha midt inne her. Altså, i midten av parken. Det er en ganske stor park. Hva det her for noe? Det her sånn... Ja, det sånn Paris-hjul. Mini-Paris-hjul. Litt kjedelig, synes jeg. Men den her, den passer jeg nesten litt inn i sci-fi, så kanskje vi skal bare gjøre oss ferdig med sci-fi og plassere den. Kanskje vi skal den på andre siden. Jeg tror vi skal den på andre siden. Ok, så da har vi en ride til her. Vi må place entrance. De må løpe opp her, ja. Da er det kanskje best å ha entrance på denne siden her. Og exiten må vi jo ha sånn så de kommer seg ut ganske fort. Så hvis vi går ut her da. Så er det entrance. Åja, ja, ja, jeg liker den der. Entrance path må vi også få til. Jeg lurer på om man skal gå en hel runde rundt her bare. For å liksom få litt størrelse på queuen her. Så da kan flere folk stå i kø. Og det... Det gjør ikke meg noe. Da tjener jeg mer penger, gjør jeg ikke det. Jeg vil tro det er noe sånn. Det er jo plass til flere i køen, og da er det jo flere som har sjansen til å ta den her. Så hvis vi får den sånn. Er den midt i veien for den her nå, eller? Det håper jeg virkelig ikke. Nei, for det der går ikke. Da tror jeg vi rett og slett må gjøre litt grann endringer. Hvis det her blir entrance da, så får vi heller flytte, oi, hvis vi flytter, hvor ble jeg av, hvordan flytter jeg den nå, den exiten, der er move exit, der sto det jo, hvis vi bare har den i midten her da, det er kledd suverent, ja, da har vi en ganske så lang queue rundt her, jeg tror vi bare åpner den ned. For da har gjestene mine litt mer å drive på med, i stedet for å bare sitte, eller sitte, sier jeg. I stedet for bare å ta den ene riden der, så kan de faktisk nå gå bort hit og ta denne riden her. Det som vi må jobbe med i denne episoden her, sånn, er faktisk litt scenery rundt omkring her. Jeg synes parken min er veldig flat og kjedelig her i starten. Gikk så veldig godt inntrykk til å bare komme inn og se to rides på et flatt område. Det ser utrolig stygt ut, spør du meg. Så jeg har egentlig litt lyst til å prøve å få til noen litt sånn dekor, litt sånn episk sci-fi ting. Ha den her som en slags inngang hadde vært litt kult da. Får vi til det, ja. Jeg synes kameraet i det spillet her er litt teit, det synes jeg. Jeg liker ikke kamera. Men hvis vi plasserer den ned på bakken sånn, oi. Ned på bakken, sånn. Der. Da har vi i hvert fall en start på... Det går jo ikke, da. Det går ikke. Da må jeg ha helt rett vei. Sånn her kan vi egentlig bare dritte i, ja. Det ser jeg nå. Vi må finne noe kult scenery som vi kan ha rundt her, da. Det må vi jo. Det her er bare... Wow, kaffen. Det er mye rart her, altså. Det er veldig mye godteri-saker. Masse steiner må vi ha. Dette er jo Desert Rocks. Det kunne jo gått som en slags månestein også. Energy Generator, det er dritsvær da. Kanskje vi kan bare ha den i bakgrunnen her. Det synes jeg. Er den her like stor? Nei, det tror jeg ikke. Nei, den her går an å ha som en slags inngang. Hvis vi bare plasserer den ned her. Ned på bakkenivå. Så kan de ha det som en inngang. Kanskje skulle prøve å plassere den litt bedre da. Litt mer midt på liksom. Ja. Det der får gå. Nå ser vi riden da, den har startet. Vi kan faktisk hive oss inn. Bare for å se hvordan det ser ut. Wow. Ok. Den spinner rundt mens han barrel roller, holdt jeg på å si. Den tar saltoer. Mens han spinner rundt, det blir veldig kvalm av sånt, det blir jeg. Jeg kan ikke ta sånt i virkeligheten, det kan jeg faktisk ikke, altså. Jeg blir ikke kvalm av sånt. Vi skal gå tilbake til scenery. Det er her det skjer, liksom. Balloon.
Det er så mye kult her. Det er utrolig mye kult her også. Her har vi bare masse western. Night marching. Åh, til med gjærer her. Det hadde jo vært litt kult da. Bare få noen gjærer inn. Det her er jo et ganske sånn... Jeg vet ikke, jeg kan se for meg at det her passer bra inn her. Ja, perfekt. Hvis vi bare har gjærer borte ved her. Sånn. På den siden. Så må vi ha på andre siden her også. På kuen. Den må jo være litt interessant. Jeg synes det skal være litt å se på i kuen, ja. For hadde det vært i virkelig fornøyelsesparket liksom, så hadde det vært mye mer morsomt å dra dit. Hadde ikke da. Hvis du har liksom kuen, det ser jeg på som det kjedeligste i hele fornøyelsesparken. Og det er det jo. Sånn. Det her er... Hva er det her for noe? Mutt head, mutt body, mutt foot. Oi, kan man sette sammen en slags robot? Er det det der? Wow, oi, den er litt stor den der. Ok, skal vi prøve å sette sammen roboten da? I det spillet her er så veldig optimalt for min del. Opp her kanskje? Nei, vet du hva? Jeg gir opp bygging. Bygging er ikke min sterke side, så jeg får det ikke til. Nei, ikke på scenery. Scenery building er dritkjedelig. Jeg tror vi bare får filtre til property, hva er det? Triggable. Åja, ok, det er sånn som har triggers i seg, ja. Nature region. Arctic, det må jeg egen Arctic. Grasslands, Alpine Park. Hva vil jeg si? Her er det jo mye kult. Men ja, vi får gå på sci-fi. Det er der vi hører hjemme. Det er jo masse romskip og sånn her også da. Kanskje det hadde vært litt kult å bygge et romskip. Får vi til å bygge et romskip da? Der er bare kokpitten, ja. Oi, der var den på siden. Der ser jeg. Oi. Det ser veldig teit ut. Vi må få den inn her, kanskje. Oi. Det er ikke optimalt, det byggegreiene her. Det er litt irriterende, egentlig. Hvis vi tar vinge 3, da. Bare boop. Så kan vi plassere den... Hvis vi snur den rundt, så hadde det vært litt kul. Oi. Så godt kan det komme seg ut av det der, så vi må bare gjøre sånn. Jeg liker ikke byggingen. Men den her hadde jo vært perfekt over her. Bare for å få inn litt detaljer på skipet vårt. Jeg vet ikke om det her blir helt pent også, men... Vi prøver i hvert fall. Vi får plassere den... Her med... Hvis vi plasserer den inn sånn. Blir ikke det her greit da? Nei, det her ser sykt stygt ut. Nei, vet du hva? Vet du hva? Vi fjerner alt sammen. Jeg er ikke god på å bygge scenery. Det er jeg absolutt ikke også. Det er mye vanskeligere enn folk skal ha det til. Jeg har sett mange på YouTube som har bygd masse kult, men når du skal bygge det, så er det ikke så lett, altså. Men her tenker jeg vi skal ikke ha noen bygning rundt denne her. Kanskje vi bare skal bygge noen vegger rundt. Etter hvert... Hva er det her for noe? Sci-fi defense tower. Det er jo noe vi kan ha. Jeg vet ikke helt... Er det en defense tower? Ok, ja, de vil si at du... Hvis vi plasserer den her oppå. Ah, den ble litt sånn heftig. Litt stor da. Men du ypper ikke med de som bor her alt her på siden. Det gjør du ikke altså. Så plasserer den bare litt lengre bort sånn. Der har vi den. Ok, så det her er en svær kanon rett og slett. Det ser litt skummel ut den for min del. Jeg tror ikke jeg tør å yppe meg med den basen her. Har vi noe kult nå på building da? Nå må jeg selvfølgelig skru av det filtret, må jeg ikke da? Oi, oi, oi. Hvis vi bare setter på metal. Går det?
Det er et eller annet filter jeg har på som er litt teit, tror jeg. Ikke noe scenery team, property, nei. Building set, nei. Hvorfor kommer det? Ok, ja, ja, jeg ser på platform, nemlig. Det er bra jeg får med meg ting. Der var det en sånn plattform da. Walkway heter den. Oi, oi, oi. Her er det mye tøft egentlig da. Jeg tror rett og slett vi skal prøve å bygge en plattform her, ja da. For det er noe vi kanskje kan få til. Oi, oi, oi. Nå... Der, og så kan vi trykke på X. Perfekt. Dra den litt lengre inn, og så må vi dra den opp. Og så må vi dra den litt lengre inn igjen, og så må vi dra den litt opp. Der har vi en stair som jeg kan bli fornøyd med i hvert fall. Og det her er plattformen, ja. Helt suverent. Jeg vil egentlig ha den bort her, ja. Så litt grann ned. Oi, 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 det her er så... Det er litt stress å bygge i Planet Coaster noen ganger, synes jeg. Jeg vet ikke hva vi skal ha her oppe, men hvis vi bare gjør sånn, så har vi en slags plattform, og så må vi ha gjerder rundt, selvfølgelig, for det her skal være litt sikkert. Det er en fornøyelsespark, så vi kan ikke ha noe... Vi kan ikke ha noe dødsfall oppe på plattformen, det synes jeg er litt teit. Bare en helt plain plattform sammen på denne måten. Den må også ha noen søyler som holder den oppe, ellers så vil det bare se... Jeg vet ikke, det vil se dumt ut hvis det bare er en flyvende plattform. Det ser ikke helt optimalt ut. Så dette begynner faktisk å ligne på noe. Jeg vet ikke hva det skal ligne på da, men det ligner på noe. Det kan ikke dere heller si imot. Jeg vet at dette er kanskje noe av det styggeste dere har sett i hele Planet Coaster. Men det får så være, jeg er ikke god til å bygge. Jeg har aldri sagt at jeg er god til å bygge i Planet Coaster. Ok, den stikker litt sånn ut. Det hadde vært litt kult her, bare for å ha litt detaljer inni her. Ok, så vi kan plassere den her også. Og den der. Jeg synes det ser utrolig mye bedre ut allerede. Og så må vi gjøre det samme her nede, tror jeg. Bare plassere ut. Oi, så vi synker den ned dit. Ok, de må være på like høyde da. Der. Ja, da har vi en plattform her. Kanskje vi da skal adde noe sånne som fighter. Hvis vi går på filter igjen. Som vi har på sci-fi, ja. Kanskje vi skal ha noen aliens. Det er en alien som bare vakter. Han kan vi ha her oppe, det synes jeg. Han skal stå midt i her, han kanskje. Bare se ned på folket. Så har vi en annen alien her. Som også bare kan stå og se ned på folket. Så de der er klare til å drepe, liksom, det ser du. Det her er en sånn stjernehimmel, eller? Hadde egentlig vært litt kult å få til det rundt kuen her. Og det er faktisk fullt mulig. Åh, så kult! Kanskje vi bare skal gjøre det? Det hadde vært utrolig kult hvis det her hadde gått. Åh ja, den følger rundt kuen, ja, sånn, ja. Den går ikke rundt riden. Nei, vi skal nok få til det også. Bare ikke så høye vegger, da. Bare sånn litt av vegg, så det skiller litt av, så ikke du kan se riden mens du står i kuen. Selv om det er litt teit, ja, også. Du burde egentlig se hva du tar, så du vet at du tør å ta den. Kanskje bare en liten stjernevegg på denne siden her, da. Bare for å få inn det også, så har vi brukt... Ja, nå ser det litt mer ut som at det her er i verdensrommet enn det du gjorde i sted. En annen ting som vi også kan fortsatt gjøre for å få det her til å se veldig mye mer ut som verdensrommet, er å bruke denne rock og bare painte litt rundt her. Det ser jo mye bedre ut allerede. Det er bare for å få inn... Her i starten skal det rett og slett være litt sånn... Månesteiner... Rundt omkring. Bare for å få følelsen av at vi faktisk er på en annen planet. At vi er i verdensrommet, rett og slett. Så vi gjør sånn.
Nå ser det jo mye bedre ut allerede. Jeg tror ikke vi skal gjøre sånn veldig mye pikkpakk foran denne riden som vi har her sånn også. Det skal vi ikke gjøre. Men, skal vi se. Overview, den er bare på 28% på scenery rating. Så litt mer scenery må vi jo absolutt ha inn også. Dette er noe, en elektrisk kabel. Det hadde vært litt kult å lagt inn strøm, kanskje, men. Den her kan vi i hvert fall ha inn her. Er det en sånn som vi har her borte? Det er det. Da, jeg synes ikke vi skal ha to av de. En radar, kanskje den skal stå her oppe. Ser vi at det, oi, den er jo midt i lufta da. Det er jo ikke bra. Flytter den bort hit kanskje, og så plasserer vi den ned på her. Ned på her. Nei, ned på der. Der, perfekt, perfekt. Da har de en radar. For å se om fienden nærmer seg, rett og slett. Hva er dette her for noe? Laser? Er det... den scanner da. Den tror jeg ikke vi får så veldig plass til, men... ja. Det er noe så. Sci-fi er jeg ikke spesielt flink til å bygge, folkens. Det ser dere selv. Det er... utrolig vanskelig å bygge i forhold til for eksempel Western Team eller Pirate Team eller noe sånt. Det hadde vært mye lettere å bygge, tror jeg. For det her ser jo bare helt sinnssykt dumt ut nå. Gjør det ikke det? Det ser ikke bra ut. Men det får så være. Jeg er ikke flink til å bygge sci-fi, så jeg tror vi skal komme oss innover i parken og begynne på et nytt tema, rett og slett. Så hvis vi bare får asfalt. Jeg synes vi liksom skal ha en slags... jeg vet ikke, der har vi inngangen. Det ser jo ikke veldig stort ut enda. Men hvis vi får til at sci-fi liksom går bortover her også, at vi har en berg-og-dalbane med sci-fi-team, det synes jeg vi absolutt skal ha. For vi trenger berg-og-dalbaner. Jeg har litt lyst til å gjøre meg ferdig med sci-fi før jeg går videre til neste tema. Bare fordi jeg suger til å bygge sci-fi, så må jeg nesten... så kan jeg ikke bare hoppe over det. Det kan jeg ikke. Jeg synes vi skal ha litt sci-fi. Men nå er det litt jeg må gjøre litt off-camera også, tror jeg. Så jeg tror vi skal bare... jeg tror jeg skal bare dekorere litt off-camera her nå, og så skal vi begynne på en berg-og-dalbane i neste episode. Den skal legge baki her også. Den skal være litt, kanskje litt størrelse på den. Kanskje ikke kjempestor, for det er ikke så... ja, det koster penger, rett og slett. Men den drar jo også inn penger. Ja. Men jeg tror vi snakkes i neste episode, folkens. Tusen hjertelig takk for at du har sett på denne episoden her, sånn. Trykk liker hvis du vil se mer Planet Coaster, så snakkes vi. Ha det bra!